Hei og velkommen tilbake hit. Nå så tenkte jeg å spille litt Fall Guys. Det er en stund siden jeg har laget en Fall Guys-video. Og så er det sesong 3. Jeg har ikke spilt så mye på sesong 3. Jeg har spilt bitte litt på sesong 3 da. Jeg prøvde å lage videoen her i sted, men da glemte jeg å lage det videoklippet. Så etter å spille Fall Guys, så jeg måtte lage den på nytt. Så ja. Så derfor har jeg spilt litt på sesong 3 fra før da. Så ja, der kommer jeg til tredje runden da. Nesten til seier. Det er nesten. Men da kjører vi på. Håper vi spiller klippet lagret. Nei, det ser du hvis du ser videoen her da. Så ja, da kjører vi på med første runde. Og så får vi se om det begynner å seier. Det vet ikke jeg, men vi får se. Vi får se. Starte hit-parade. Den har jeg spilt på før, så vi får se da at det var ikke en ny bane som er ny i sesong 3 da. Det er det ikke da, så hvis du lurer på hvorfor jeg ikke har så mye energi, det er for at jeg sliter etter jobb og har vært på trening, så jeg er litt sliten etter det, så derfor så kan jeg ikke ha så mye energi inn her. Jeg vet jo ikke det. Vi går på for det. Bare så det her. Nei! Akkurat før skisen. Der ja. Nei. Nei, åh. Vi er kvalifisert, åh. Åh, ja. Skummelt det der, ja. Det er kulene der. Nei, jeg blir ikke kvalifisert. Jeg blir ikke kvalifisert. Åh. Ja, det kommer jeg så langt da. Første runden da. Da tar jeg en runde til. Det er kjedelig hvis jeg bare tar en runde. Ikke det, folkens? Jo, jeg tar en runde til. Så da snakkes vi når vi har fortsatt hva det blir ut i forskjellen av den nye runden her. Så starter det Door Dash da. Det er den letteste banen, for at det er egentlig bare å vente til folk har åpnet den rette døra. Så går du gjennom den, slipper jo litt etter den rette døra som du skal åpne på selv da. For at da bruker du tid på å finne rette døra, så da rekker du kanskje ikke å bli kvalifisert til neste runde. Så derfor så kan jeg egentlig bare vink til du har sett andre av å åpne rette døra. Så kan jeg bare springe inn i rette døra når jeg åpner og andre av rette døra. Eller når jeg åpner rette døra, da kan jeg gjøre flere døra som er rett, så kan man åpne. Så det bruker jeg å gjøre da. Det bruker man å åpne rette døra. Og så går jeg inn. Eller en eller annen døra som heter det da. Så du kalver seg på tur på min koniks. Hvis du bare vinker til å åpne døra eller døra. Så du kalver seg på tur. Det lover jeg deg. Det er et tips til deg. Det er hun som spiller på. Det tror jeg er så på oss. Og der! Det er kanskje kjøpte kjøpte. Så enkelt kan det gjøres. Da kommer jeg til den andre runden. Runden da. Skal vi se om du ser
runden her. Da ble det tundra run. Det er ganske så vanskelig det, for at du må unngå boksene der som du ser på bildet som spretter opp da, og som gjør at vi bokser av banen eller litt lenger bak da. Og det er uheldig hvis du blir tippet av dem, synes jeg da, for det gjør at du må kanskje ikke bli kvalifisert, eller at du blir kommet lenger bak på banen da, som er kjedelig det. Nå var det langt til. Skal vi se. Nå er det banen her da. Vi har ikke skatt så mye på, så da er det mye å se seg på, så vi får se. Nei, nei, hva hopper jeg på? Lager osninger. Hva hopper jeg på dere planene der? Og så er dere vindbanken da, som gjør at vi blir skutt lenger bak. Og så er det platen der. Åh. Ja, kjedelig. Det var så totalt kjedelig at det går ikke. Åh, det er litt ansvarlig. Jeg kan ikke klare det. Og der ja. Der. Nei, jeg tatt av meg. Nei, hjerte. Åh. Hjerte, kvalifisert der, nei. Så, så gikk det. Martin ser, men kan ikke bli det her gang. Så jeg ikke er så god i fallgangsheller da, så jeg har ikke vunnet så mange ganger da, så det har litt å si det også. Så da ser jeg bare at du stapper så penger her på denne videoen. Husk å like videoen hvis du likte videoen her, og abonner da hvis du likte her og vil se mer innhold fra meg. Også trykk på varselbilla, det gjør du. Og så gjør det, og så trykker du på alle, der står alle, så får du får alle varslene da, som gjør at du blir varslet når du kommer i video, eller når du har streamet her i inboxen din på YouTube. Så ser jeg bare tusen takk for at du ser her, og en riktig fin dag med det, og en riktig god helg. Ha det bra, folkens.